Arne, se der. Jeg orker ikke å se. Oi, se der, Elsvik. Å, Gud, det var liten truse. Hva er det dere gjør? Skjedde jo ingenting der, da, Dennis. I vannet skjedde det faktisk ingenting. Nei, litt tafsing bare. Vi ble sammen igjen på Robinson. Både fysisk og psykisk. Nei, der er han! Der er han! Skamløs! Det første jeg la merke til med Dennis da han kom, det var jo da øynene hans. Herlighet. De var jo bare... Der var de. Ja. Er det noen av jentene som skiller seg ut, eller? Jeg likte på nettet til venstre, faktisk. Jo, det var ikke det. Meg, jeg valgte deg da. Ja, ja. Sikkert fordi alle de andre var tatt. Hva er det du liker best ved deg selv? Øynene. Da du kom inn der, så tenkte jeg bare, ok, jeg har fine øyne, men jeg håper han ikke kommer inn på mitt rom. Ja. Jeg hoppet på Stian, Staceman. Jeg gjorde faktisk det. Gjør det da. Kutt ut! Kanskje du gjør det da? Kutt ut! Jeg sender deg ut. Sett meg inn. Og egentlig er jeg så sur, og så blir jeg så frustrert. I stedet for at hun er sur, da, så blir hun bare glad, sant, og ler. Sant? Men jeg er jo ikke glad på ekte. Du ler jo. Litt aggressiv. Jeg blir veldig sint. Sånn at jeg har lyst til å slå. Ja, du innrømmer det. Sånn. Men så du slår ham? Nei, ikke ofte, men litt sånn. Ja, ja. Sånn slår jeg deg av og til. Sånn. Sånn slår jeg deg. Slår meg igjen nå. Dette er søtt og hyggelig nå. Men om 15 år så er ikke dette søtt og hyggelig lenger. Altså, da tror jeg ikke dere er sammen om 15 år. Hvis dere ikke greier å finne en måte å nærme dere hverandre her. For dere beskriver ganske store forskjeller. Sant, jeg sa det om 15 år, så vil, ikke, så vil dette være et stort problem. Dette er fem år siden. Det er fem år siden, det. Ja, ja. Ja, okay. 10 år til, da, så ryger det.